Hei, mitt navn Dag Jakobsen, og jeg sportssjef i Norges Kampsportforbund. Jeg skal snakke litt om hvorfor vi måtte profesjonalisere karatelandslaget når karate ble ny OL-idrett. Jeg håper at denne presentasjonen kan gi et riktig bilde av hva som har skjedd i forbindelse med profesjonaliseringen, og hvorfor det skjedde. Kort fortalt er dette en presentasjon om hvordan man endrer et amatøropplegg, hvor nesten alle kunne være med, til et toppidrettsopplegg, hvor kun de som tar ansvar for sin egen utvikling, og som er villig til å prioritere det som er nødvendig for å kunne vinne medaljer i OL og VM. Den første delen tar seg av karatelandslaget fra 2009 til 2016, når vi gjorde den store omorganiseringen. I denne perioden hadde vi et helgebasert amatørlandslag, som hadde ca. 56 helgesamlinger i året, pluss en trening i uka på kveldstid i Oslo. Vi hadde ingen fast landslagstrener, men et trenerteam bestående av tre klubbtrenere som delte på oppgaven. Hvis vi ser den røde streken her bortover, så er det aksen hvor antall utøvere som var med i prosjektet. Fra 2009 til 2016 var det 110 utøvere innom landslaget i karate. Av disse så var det 84 som slutta, altså 76% av alle de som var innom landslaget slutta. Av disse 84 så var det 78 utøvere som slutta uten at de hadde noe som helst form for resultater. Det var kun 7 av de 110 som var innom landslaget som hadde resultater. Det vil si at vi hadde en vinnerprosent på kun 6%. Dette betydde at vi hadde store avvikskostnader. Vi brukte enormt mye ressurser på utøvere som har slutta uten resultater. I denne perioden så hadde vi noen resultater. Vi hadde en sølv i senior-VM i 2014. Vi hadde en sølv i junior-VM i 2009. Og vi hadde en sølv i junior-EM 2010, og vi hadde 5 bronsemedaljer i EM fra 2009 til 2013. Alle som har vunnet medaljer i denne perioden har slutta. Så vi har brukt masse ressurser og menneskelig kapasitet på utøvere som har slutta. Men så skjedde det, som alle har venta på. 28. september 2015 kom det melding som hele karateverdenen har ventet på siden 2005. Karate hadde endelig kommet på OL-programmet i Tokyo 2020. Dette ville bety enormt mye for utviklingen av karate. For før karate ble OL-idrett i 2015, hadde WKF 164 medlemsnasjoner, men nå har de 199 medlemsnasjoner. Og antall som deltok i konkurranser har fått en kjempeøkning, slik at WKF måtte gjøre om hele konkurranseopplegget sitt internasjonalt. De har fått en kjempeutvikling på antall utøvere som deltar i konkurranser. Det at karate ble OL-idrett førte til at toppidretten også fikk nye mål. Nye mål betyr nye krav og ny organisering. Karate måtte gå fra et amatøropplegg til å bli en toppidrett godkjent av Olympiatoppen. For det er nemlig Olympiatoppen som tar ut de utøverne som skal delta i OL. Det er Olympiatoppen som bestemmer hvilken idretter som skal få olympisk støtte av Olympiatoppen. Det er Olympiatoppen som bestemmer hvem som skal få tilgang til fagavdelingene. For å kunne få tilgang til dette, så må vi tilfredsstille kravene til Olympiatoppen. Taekwondo har hatt et tett samarbeid med Olympiatoppen i snart 25 år, og forbundet overførte all OL-kompetansen over til karate. Og det er da noe som er utrolig viktig, som må ligge i bånd
for å kunne bli en toppidrett. Og det er... Men en ting er Olympiatoppen og Kampsportforbundet helt enige om, og det ligger til bånd for all toppidrettssatsning. Det er kun utøvere som tar ansvar for sin egen utvikling, som trener i tett samarbeid med andre utøvere i en landslagsmodell, hvor de får tett daglig oppfølging av landslagstrener og tett oppfølging av fagavdelingene til Olympiatoppen, som har muligheten til å kvalifisere seg til OL. Det må skilles mellom toppidrett og konkurranseidrett for å frigjøre ressurser til landslagsmodellen som Olympiatoppen legger til grunn for alt samarbeid. Toppidretten skal ta seg av toppidrett og de talenter som vil og kan prioritere, men seksjoner og grenkomiteer må utvikle konkurransemiljøet nasjonalt. Det må etableres et fulltidslag som trener sammen hver dag i Oslo, som får tett oppfølging av en landslagstrener som vet hva som må til, og som har et stort internasjonalt nettverk, og det må også være et tett samarbeid med fagavdelingene til Olympiatoppen. Forbundet inngikk samarbeidsavtale med Olympiatoppen i desember 2016 for perioden 2016-2020, som er etter OL. Samarbeidsavtalen innebar satsning etter landslagsmodellen som hele norsk idrett står bak. Karate fikk dermed støtte av Olympiatoppen og tilgang til alle fagavdelingene til Olympiatoppen. Og det er første gangen at karate har fått prosjektstøtte fra Olympiatoppen. Når det gjelder etableringen eller overgangen til profesjonaliseringen, så lagde vi en annonse, og vi gikk ut på alle sosiale medier, vi gikk ut på hjemmesider og i nyhetsbrev. Vi gikk ut med en søknad i november 2015 med oppstart av fulltidslag fra høsten 2016. Dette er egentlig veldig kort tid, men det er fullt mulig å få det til. 20 utøvere er fra 10 forskjellige klubber søkte om plass. 17 utøvere ble innkalt til intervju etter landslagsmodellen som vi skulle ha. For å kunne komme på fulltidslaget må du flytte og bo i Oslo og trene sammen hver eneste dag i tett samarbeid med landslagstrener og i tett samarbeid med Olympiatoppen. 17 høres kanskje ikke så mye ut. Det er jo kanskje lite, mange tror det er veldig lite. Men vi vet at det er én toppidrettsutøver per 10.000 medlemmer, og det er ca. 10 av de som deltar i konkurranser, 10% av de som deltar i konkurranser, som kan tenke seg å være på et landslag, og det er kun 2% av de igjen som er villige til å prioritere det som er nødvendig for å vinne medaljer. Og i karate så var det ca. 200 karateutøvere som var med i sist NM. Det betyr altså 2% at det er 4 utøvere som er villige til å prioritere det som er nødvendig. Vi informerte om at den gamle landslagsmodellen skulle legges ned, men at landslaget skulle arrangere 4 weekendsamlinger i året for de talenter som har ambisjoner. Fulltidslaget ble etablert med 3 utøvere og 2 high school-utøvere, og vi startet opp 1. september 2016 med Wein Otto som landslagstrener. Vi hadde nødt til å ha en landslagstrener som kan være tett med utøverne hver eneste dag og følge dem opp og i samarbeid med Olympiatoppen, som har internasjonalt nettverk som er utrolig viktig hvis vi skal kunne etablere et toppidrettsmiljø. Toppidretten har hele tiden vært en pådriver for at det skal være et regionsopplegg, for dette er veldig bra, for det kan skape et godt og stort konkurransemiljø. Derfor etablerte vi høsten 2017
regionsamlinger med økonomisk støtte fra seksjonen. Det ble arrangert 4 samlinger per region. Vi hadde 4 regioner, og det var 2 nasjonale samlinger. De med ekstra ambisjoner kunne bli invitert i de 4 samlingene som landslaget arrangerte. Toppidretten etablerte også et kata-prosjekt i forbindelse med regionsamlingene. Målsetningen var å få flere til å delta i konkurranser. Når det nye karatestyret overtok etter valget 2018, ble prosjektet nedprioritert og nedlagt. Høsten 2019 startet grenkomiteen opp igjen med regionsamlinger, i litt annen form. Det er her det har vært en del misforståelser, da det er grenkomiteen som må utvikle miljøet nasjonalt, mens toppidretten kan bidra med samhandling. Status så langt. 3 utøvere på fulltidslaget, 2 på high school-laget, oppstart 1. september 2016. High school-utøverne valgte å flytte til Danmark høsten 2017. De mente at de ville få et mye bedre opplegg i Danmark enn i Norge. Annika, Adrian, Nora og Henrik kom inn på rekrutteringslaget i 2017. Andrine kom inn i februar 2017. Gitte slutta på fulltidslaget i september 2017, for hun ville heller satse i klubben og mente at hun ville få bedre utvikling der. Tommy slutta i oktober 2018. Ingeborg kom inn på rekrutteringslaget i 2018, mens Ylla og Marian kom inn i 2019. Adrian gikk høsten 2019 fra rekrutteringslaget og inn på fulltidslaget. Status per januar 2020, vi har 3 på fulltidslaget og 6 på rekrutteringslaget, eller som er under kontrollert utvikling. Foreløpig vinner 3 av 9 medaljer, slik at vi har en vinnerprosent på 33% mot tidligere 6%. Men jeg regner med i løpet av våren og frem til sommeren, så er det flere av de 9 som kommer til å vinne medaljer. Og i denne perioden, etter vi startet opp på det nye, så vant Annika gull i ungdoms-OL i Argentina i 2018. Nora vant sølv i junior-VM. Og 2 år før der så vant også sølv i VM for kadetter. Ismail vant bronse i EM for U21. Andrina 3 syvendeplasser i Premier League. Adrian har en 5. plass i EM. Andrina og Ismail fikk nå en 9. plass i Premier League i 2020. Nora er ranka som nummer 1 i verden i sin klasse. Ingeborg er ranka på 10. plass i verden i sin klasse. Og i 1. februar så ligger Andrine på 22. plass i verden, Bettina på 23. plass, Ismail på 35, Adrian på 47, han driver og bytter klasse slik han har mistet noen poeng, og Annika vant jo nå gull i junior-EM, er da den første kvinnelige utøveren som har vunnet gull i et juniormesterskap noensinne i Kampsportforbundet. Og Norge er ranka på 18. plass i Europa og beste nordiske land. De som er på fulltidslaget startet med 0 rankingpoeng når vi startet. Men nå er de ranka og ligger innenfor 50 i verden og er kvalifisert for Premier League. Og for å kunne delta i Premier League så må vi være ranka blant de 64 beste i verden, og de må være blant de 100 ranka for å kunne melde seg på. Jeg kan jo si da at de som valgte å flytte til Danmark og Gitte ligger utenfor grensen for å kunne delta i Premier League. Slik at der har ikke vært noen fremgang, mens de som har vært på fulltidslaget har hatt en veldig bra utvikling. Vi er ikke ferdige med utviklingen, vi har fortsatt store utfordringer. Det å drifte og utvikle fulltidslag og utøvere under kontrollert utvikling er kostnadskrevende, både menneskelig og økonomisk. Det blir stadig flere nasjoner som investerer i toppidrett, og dermed øker også kravene. I tillegg ønsker VKF å endre kvalifiseringskravene for å kunne delta internasjonalt. Dette er et forslag som skal gjelde fra 2021.
Det skal være 6 Premier League-stevner i året, hvor kun de 32 beste i verden får delta. Vi skal ha 4 avstevner i året, hvor kun 96 kan delta per klasse. Og når det gjelder juniorer, så skal det være 4 Youth League-stevner i året, hvor kun 96 kan delta per klasse. VKF har klart å få karate på programmet i ungdoms-OL i 2022 i Dakar, men kampen om å komme på OL-programmet i 2024 i Paris er ikke over. Det er fortsatt muligheter å få dette til. VKF arbeider knallhardt for å få det til, og endelig dom faller i desember 2020. Kanskje den største utfordringen er at toppidretten er helt avhengig av klubber med trenere med trenerutdanning. Utdanning er helt nødvendig for å kunne trene og utvikle talenter med ambisjoner. Det er kun ca. 50% av klubbene i forbundet som har trenere med trener 1-utdanning, og kun ca. 20 klubber har trenere med trener 2-utdanning. Forbundet har måttet avlyse 2 trenerkurs for trener 2 på grunn av få påmeldinger. Så det er nesten ingen som har lyst til å ta trenerutdanning. Og det er nesten ingen som har topptrenerutdanning i regi av Olympiatoppen. Og det er ingen som har trener 3-utdanning som er rettet mot trening av talenter. Her vil vi nå rulle ut et trener 3-program nå etter sommerferien. Toppidretten er helt avhengig av at vi har flere klubber med økonomi og trenere som har tid. En utøver med ambisjonen i en klubb trenger mer oppfølging enn de som driver med vanlige konkurranser. Når de nærmer seg seniornivå, må de delta på flere internasjonale konkurranser. Dette er kostnadskrevende, og klubben må ha en trener som har tid til å følge dem opp. En annen utfordring er at toppidretten er helt avhengig av at vi har et stort og godt konkurransemiljø i Norge. Og her har vi en kjempeutfordring. Det er nedgang i konkurranseaktiviteten. Vi må også se på at toppidretten er også en investering i utvikling. Vi vet at ambisiøse mål skaper et positivt press når det gjelder utvikling, rekruttering, lønnsomhet og medieomtale. Suksess er avhengig av graden av samhandling, og på bakgrunn av dette er det viktig at toppidretten har et tett og godt samarbeid med grenkomiteene, og at grenkomiteene også forstår hvor viktig det er å ha et godt samarbeid med toppidretten.